Det er i hvert fall et synlig bevis for det du har vært igjennom, det som dere på virkeligheten din står for. Så gratulerer så mye med jobben, og lykke til videre. Takk for det. Og vi lover, vi tar det på høyeste alvor. Ja, altså vi sitter på, vi følger med. Ja, så vi begynner jobben I dag, vi. Ja. Så det med HMS I kvinnet med, ikke minst med ansatte. Det veldig bra, og så har vi litt orden og system på det. Og så det jo sånn også at selv om det blir miljøsertifisert nå, så skal det når jeg planlerer det, resertifiseres til om det blir også tid. Så det en sånn oppfølging, så det ikke bare en jobb som blir gjort nå, og så vi happy med det. Og så det jo gøy at det syv menybutikker vi har, ikke sant? Du femte. Da må du to siste hiver du har på, Det jo krakk fra kjeden, så det... Den siste... Det jo krakk fra kjeden. Begge to jobber med det, men den neste siste I rute. Ja. Så blir det... Og tenk på det med energibesparelser, og det ikke lett å sette av noe tal på det, at det blir regn og liksom, ja, kostnadseffekten og alle ting, ja. Men jeg tror har... Nei, og jo, egentlig så det jo det. Først som jeg sier, bare en sånn, ikke på energi da, men som jeg sier, den her restavfallskonteineren, vi har to konteiner her. Den målbar. Ja, den målbar. Som jeg sier, minst mulig ned I den her konteineren der. Og sånn blir det også på energi, som jeg sier, litt på rutiner, stengerutiner. Jeg ser om det bare en kuler, holdt jeg på å si, som står med lyset på. Det en bryte, så det bare slå lyset. Sånne småting, holdt jeg på. Men bevisst gjøre ansatte på, som du sier, småting. I sunn, så blir det faktisk en del. Ja. Og sånn, tenk på markedsføringsmessig, da får du en sertifisering, og du har vel helt sikkert en del som vil gjøre deg for at du ikke gir for rett. Så, ja, det en del av kravet det også. Ja. Nei, så sånn sunn. Så vil du se at det må være positivt. Ja. Nei, jeg vil si, skal jeg ikke være ubeskjedende og si, når kjeden presenterte at alle skal sertifisere oss, så ble det litt annet enn det enda går inn vi enda får gjøre. Men som jeg sier at det bare oppfølging på det, da blir det egentlig litt annet, for da blir det liksom ikke noe vi må gjøre bare for å ha gjort det. Men da kan vi være, jobbe med det løpende, og vi kan hele tiden bli bedre, for å si det sånn. Sånn vi inne på basis nå, da, for å si det sånn. Så kan vi bli råd. Kjeden hadde aldri gått for dette hvis det ikke var penger I dag, og det gjør det jo. Ja. Det helt klart det, og som jeg sier at vi må jo snu oss rundt I alle kriger og kroker for å se hvor man kan gjøre litt rann, for å spare litt sånn. Det en del av hverdagen. Men som jeg har sagt, alle har en vei å gå. Jeg så du hadde tatt det med I den der. Ja, jeg gjorde det.